Daniel, ny seier i Skandinavisk Cup og en spennende jaktstart venter i morgen. Men først, hvordan var dagen i dag? Nei, dagen i dag var jeg var spent for start, perfekt nervøs. Hadde planer om å åpne alt jeg hadde, men som vanlig så klarer jeg ikke det. Heldigvis. Og da hadde jeg mer å kjøre på med på slutten, og da holdt jeg unna konkurrentene og ble ja, artig å stå og vinne Skandinavisk Cup i klassisk også. Absolutt, du har jo en seier allerede fra Lillehammer på skate. Ja. I morgen er det jaktstart. Din lagkamerat Gøran Teffre leder nå minitoren her. Han kommer til å gå til front. Ja. Så kommer du sannsynligvis til å måtte jakte på han som kanskje er den sterkeste i totalsammendraget. Rundgren, har du gjort noen tanker enda? Det teker du litt på geskjeften i morgen? Da er det vel litt på gefylen, ja. Nei, jeg har ikke tenkt så mye på morgendagen, men når jeg kom i mål så er det ikke sånn at jeg ble sinnssykt glad for å vinne, for jeg ble egentlig bare pissnervøs for jeg er enda i kampen om sammendraget. Så jeg er bare fokusert nå og får heller feire seieren i dag på mandag. Uten tvil, viktig å fokusere nå på det skal skje i morgen. Jeg gratulerer i hvert fall så utrolig mye, og så får vi se tvi-tvi i morgen. Tusen takk for det.